Hyggelig å være her, folkens. Hyggelig. Jeg heter... Ikke le av meg, men hyggelig å være her. Jeg heter Ahmed. Jeg er ikke så kjent komiker, men jeg ble gjenkjent i Oslo City for noen dager siden. Jeg henger der ofte, ikke for å skryte, men jeg bor der. I hvert fall, jeg var i Oslo City, så var det en fyr som stoppet meg. Jeg var sånn, hei, er ikke du Ahmed komikeren? Og jeg ble bare satt ut fordi det skjer så sjelden, så min reaksjon på å bli gjenkjent var sånn her. Han var sånn, er ikke du Ahmed komikeren? Jeg var sånn, Og så bare gikk jeg, så veldig rar ting å gjøre da, men så oppdaget jeg pipistoler, det er noen veldig rar ting å gjøre som en voksen mann, jeg var sånn der, pju, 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 skyter av fjeset, men det er så... Og så oppdaget jeg også at fingerpistoler er sånn, det eneste du kan gjøre med hendene dine som er våpen, det er ikke noe annet du kan gjøre, hvis det er sånn samme situasjon, da var sånn, er ikke du Ahmed komiker? Og det er meg, Det funker veldig dårlig, liksom, eller et annet eksempel, er ikke du Ahmed komikeren? Jo, ja, det skjønner poenget, liksom, Men det kan det blir mer gjenkjøpt faktisk, fordi jeg ble faktisk ringt opp på NRK nylig. Ja, ja. De var sånn der, hvor er lisenspengene? Nei, da. Jeg bor i Oslo City, så klarer jeg det her på. Men i hvert fall, de har faktisk ringt meg angående en sånn TV-serie. De var sånn, ja, det er en dramaserie, jeg har lyst til å komme på audition. Jeg har vært sånn, selvfølgelig, ja. Så gikk jeg dit, så bare sånn, ja, vi har en karakter til deg. Klarer du å spille somaler? Og da så... Og jeg var sånn, jeg kan prøve! Jeg får ikke pistol, i hvert fall jeg... Men så var det sånn, ja, men karakteren her er sånn tilbakestående som alle, kan du spille tilbakestående? Da var det sånn, ja, det kan jeg. Men jeg fikk ikke rollen av, jeg gjorde ikke det. Ironisk nok, Aksel Hennie fikk det, så var det veldig rart. Han er flink da, han er veldig flink da. Sånn, oi, applaus. Men som er rart, fordi jeg er somalier, altså jeg får mye rare spørsmål på grunn av det da, ikke for å skryte med jævlig, men så var det en gang jeg var på, jeg var ikke le enda, jeg er i hvert fall, jeg er ikke ferdig, jeg var på en fly, jeg var inne i et fly, og så var det en dame som satt ved siden av meg som jobbet med kriminelle ungdommer da, og så begynte hun bare å snu seg til meg, bare, hei, jeg skal snakke med deg nå, og jeg bare, ok, Og så spurte hun meg bare sånn, vi begynte bare å snakke om et eller annet, så begynte hun å spurte meg sånn ut av det blå, bare sånn, ja, sånn, hvordan er det du, hvordan er det du kom deg ut? Og jeg var sånn der, kom meg ut, hvordan er det du ikke blir en del av sånn kriminell gjeng? Og jeg var sånn, ja, jeg ble aldri invitert da. Jeg tror man må bli invitert, man kan ikke bare møte, ha det gutta, pju, pju, det funker. Funker dårlig. Men det rareste spørsmålet jeg har fått noensinne, det var at jeg så på Løvenes konge med kompis og dama hans da. Og du vet, første sangen i Løvenes konge, det der Da, Sibenia, ja, alle kan den sangen, ikke sant? Jeg sitter her, kompisen min sitter der, dama sitter der, og så sitter vi der, og så starter filmen, og så kommer sangen Da, Sibenia, og så lener dama seg over, bare, hei, amen, hva er det han sier for noen gammel kjapp oversetninger? Men jeg var veldig kjapp på ballen da. Jeg var sånn der, han sier sånn, du er rasist, jeg tror jeg. Jeg liker deg. I hvert fall jeg. Og så var det så at, når jeg var yngre, så pleide jeg å snike mye på T-banen og busser, fordi jeg var gangster og sånt da. Jeg var ikke det, men jeg var rar da. I hvert fall jeg... Og så oppdaget jeg senere i livet en triks da, for å kunne slippe unna billettkontroll for evig tid da. Og det er at, det kan bruke hvis dere vil da, men det er at jeg skal prøve å skaffe meg sånn ruterkostyme, eller sånn ruterbillettkontrollkostyme. Og når det er kontroll så bare blir jeg med, sånn... Så bare, de bare kommer inn og bare, nå er det kontroll, så bare sitter jeg... Ja, det er kontroll, jeg er med! Gi meg det! Apropos T-bane og sånt da, hver morgen... Hver morgen før jeg skal på jobb, da, så er det en sånn sigøynerdame som tigger til alle på perrongen, bortsett fra meg, da. Som er rart, liksom. Jeg har penger, jeg også, liksom. Jeg vet ikke hvor, da, men det er rett og slett ikke jeg danser, da. Men så var det sånn at det er så rart, fordi hun kommer og tigger til alle bortsett fra meg, og det ser veldig rart, hun forestiller det her av meg, da, så kommer sigøynerdame og sånn der, please, please, mommy, please, thank you, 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 Jævlig rart, og jævlig...
Men det sjukeste var det var en gang jeg var var eneste person på perrongen da og så kom samme sekund da man ut da av et eller annet hull etter faen men og så kommer hun ut så er det ingen som står der så hun bare kommer til meg og så kommer hun og hun kommer bare så nærmere og nærmere jeg blir så stresset for det skjer så sjelden og så kommer helt liksom helt opp i trynet sånn bli og så ble jeg så satt ut da jeg bare fikk overtenning og bare sa bare go away don't have any money så sto der bare her 10 kroner så ga hun meg 10 kroner altså veldig irriterende det har vært hyggelig å være her folkens takk for meg.